Velkommen skal du være til studio direkte her på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi på lufta, vi vet du. Trofast. 24 timer i døgnet, så sover ikke denne kanalen. Vi som jobber her sover litt, men denne kanalen den på lufta døgnet rundt og bringer de gode nyhetene ut. Over TV-kanalen og over radiokanaler som vi har også, så da vi effektive. Og nå feirer vi altså 15 år. Vi har 15 år her, så vi har en storstil feiring her da på onsdag. Og vi så takknemlige selvfølgelig. De som har gjort dette mulig, det vår Herre. Og så det alle våre partnere og givere, gjennom 15 år som har stått trofast med oss og støttet oss økonomisk og ikke minst også da bedt for oss. Tusen, tusen takk. Og som jeg sier i helt sånn ydmykhet så sier jeg at vi har ikke gjort noe stort. Vi bare et bønnesvar på mange, mange menneskers bønner rundt omkring i Norge og i Skandinavia som har bedt. Kjære Gud, må du oppreise en kristen TV-kanal så vi kan få noe med det kristne budskapet. Og så, ja vel, så talte Gud til meg, og så måtte jeg være lydig. Og så har mange, mange andre mennesker rundt om, også i Norge, vært lydige, og vært med og vært med å velsigne kanalen. Og vi jo også så takknemlige for alle, også våre sendepartnere, som med oss. Gud, han ønsker at vi skal bli frelst alle sammen, så vi kan bli rettferdig gjort innenfor han. Hva betyr det å være rettferdig gjort? Jo, det betyr at vi har en rett stilling innenfor Gud, slik at vi vet hva vi og hvem vi i Kristus Jesus. Og derfor det så herlig som det står i profeten Jesajas, det 53. kapittel, hvor Jesajas profeterer da om Jesus Kristus, at han skal da gjøre noen ting. Som det står da i vers da 11, så står det at fordi hans sjel har hatt møye, skal han se det og mettes. Ved at de kjenner ham, skal den rettferdige, min tjener, rettferdiggjøre de mange, og deres misgjerninger skal han bære. Halleluja. Så den rettferdige, Jesus Kristus, han har rettferdiggjort oss innenfor Faderens trone, fordi han bar det offeret inn en gang for alle og vant en evig forløsning, vet du. Han det Guds lam som da bærer verdens synd og skam. Og derfor som synden kom til å herske ved Adam, og døden trengte gjennom til alle mennesker, fordi vi var bundet i synden, så kom Jesus og så fridde han oss ut fra det trelleåket som lå der. Og derfor står det i Romerne 5, 17, så står det at for om døden kom til å herske ved den ene Adam, fordi denne ene falt, hvor meget mer skal da de som nå mottar nådens og rettferdighetens gave, overstrømmende rikdom, leve og herske ved den ene Jesus Kristus. Og det det som Herren vil, vet du. Det det at vi, når vi rettferdige, når vi bevart i rettferdigheten, ja vel, så vil vi herske og regjere med Jesus Kristus. Og vi som da rettferdiggjort, vi kalt da til å leve i tro og vandre i tro, for den rettferdige ved tro skal vandre. Amen, så det derfor det så viktig det at vi blir bevart i rettferdigheten. Amen, så vi ikke opplever at vi lever ut ifra følelsene våre, ut ifra omstendighetene våre, men at vårt hjerte plantet da i Guds ord. Det derfor vi hele tiden fornyer sinnet vårt med Guds ord, slik at vi hele tiden kan leve i seier og mer enn seier. Det står det i Apostlenes gjerninger, det 17. kapittelen, så står det at det var noen som gransket daglig skriftene om det var slik som de hørte det. Og det var de Bærøa.
Og Paulus sier at de hadde et edlere sinn enn de Tessalonika, fordi de gransket daglig skriftene om det var slik som de hørte. Og når du gjør det, så skjønner du din tilstand. Du skjønner også hvem du er og hva du har da i Kristus Jesus. Så du kan bli bevart i da Guds rettferdighet. Halleluja. Så du hverken gjør bevisste synder, for om du gjør bevisste synder, ja vel, så går du ut av Guds rettferdighet. Amen. Og djevelen, han får en mulighet til å attackere deg. Og så er det selvfølgelig ubevisste synder, som også mennesker gjør. Er du skyldig i det? Blir du straffet for det når du gjør ubevisste synder? Ja, selvfølgelig gjør du det. Og derfor er det så viktig det at når du ikke får bønnesvar, så må du be Gud. Så du sier, Gud, hva er det som hindrer bønnesvar? Du vet at Gud hindrer ikke bønnesvaret ditt. Andre mennesker kan ikke gjøre det. Djevelen kan ikke hindre det. Den eneste som kan hindre deg å få bønnesvar, det er deg selv, for å si det sånn. Amen. Og da er det så viktig det at du sier, Gud, er det noe, har jeg gått feil i noe? Har jeg gjort noe som ikke behager deg? For eksempel hvis du holder på og klager og suter hele tiden. Ja vel, så åpner du opp egentlig for fienden til å attackere livet ditt. Så derfor, lovprising, takknemlighet, det er det som behager Gud. Og tro, det er en annen ting som behager Gud. Hva er det vi snakker om her? Jo, vi snakker om det at dette å bli bevart i rettferdighet, for da har du makt med Gud. Og det er så herlig, fordi at det står i Jakob, det femte kapittelen, så står det at et rettferdig manns bønn har stor kraft og virkning. Elias var et menneske under samme kår som oss, og han ba at det ikke skulle regne på jorda i 3 år og 6 måneder. Og regnet stoppet, og han ba igjen, og himmelen åpnet seg, og det hølja ned. Så hva betyr det at vi er under samme kår som Elias? Jo, han var rettferdiggjort for Gud. Amen. Erklært rettferdig for Gud. Det er også du og jeg. Vi er erklært rettferdige for Gud. Og da når ingenting hindrer den rettferdigheten, ja vel, så er vi i en herskeposisjon med Kristus Jesus. Da kan alle djevler og demoner og all motstand komme imot oss, men det preller av som vann på gåsa. Hvorfor det? Fordi vi er i ham. Halleluja. Så det er så herlig å tenke på at Gud, han er så god. Og da står det i Salme 36. Der står det noe sterkt, vet du. Der står det at din rettferdighet. Amen, hva står det om din rettferdighet? Jo, det står at din rettferdighet, den er din rettferdighet er som mektige fjell. Dine dommer er et stort dyp. Mennesker og dyr frelser du, Herre. Amen. Så Gud, han redder oss ut av enhver situasjon når vi bare blir bevart i hans rettferdighet. Det er jo ikke sånn at når du synder at du ikke er frelst lenger. Amen. Men ved at du synder, enten bevisst eller ubevisst, så åpner du opp egentlig for fienden i ditt liv. Så derfor må du lukke den døra. Og for eksempel tilgivelse. Det er veldig viktig at vi lever i tilgivelse. Fordi at når legene sier det at hele 70% av alle sykdommer har en psykosomatisk årsak, ja vel, da vet du at det henger nøye sammen med sunnhet og helse. At Guds kjærlighet får fylle oss, og at vi er snare til å tilgi når noen har gjort noe galt imot oss. At vi ikke blir hålsåre og klager og suter. Det er derfor Bibelen sier det i Filippenserbrevet 2,14, så står det, gjør alt uten knurr og tvil. Skjønner du? Hvem er det som knurrer? Jo, det er hundene knurrer. Bikkjene, vet du, de kan knurre. Men du og jeg, som er kristne, som er troende, vi kan ikke holde på å knurre og klage og sute. Hva skjer da? Jo, da åpner vi døra for fienden, ikke sant? Fordi at tvilen da kommer inn. Så derfor,
oppmuntrer jeg deg bare til å være bevart i din rettferdighet, slik at du kan herske og regjere med ham. Og det skjer når du lever i tro, når du vandrer i tro. Og tro, hva det? Jo, tro å handle da på Guds ord. Handle på Guds løfter. For hvis vi ikke handler i tro, ja vel, så lever vi egentlig et selvbedrag. For det at uten at troen din finner sitt fysiske motstykke, som jeg sier, altså at uten at troen blir materialisert, ja vel, så det egentlig en død tro. Det bare helt håpløst, og du lever da i et selvbedrag. Amen. Men hvordan kommer da troen? Hvordan får du tro? Jo, du gjør som de bærer av. Du gransker daglig i skriftene, om det således som det har blitt deg fortalt. En svak kristen en som ikke leser Bibelen sin ofte. En sterk kristen, han mediterer og gransker skriftene daglig. Hvorfor det? Jo, for det er her du finner løsningen på alle dine behov. Det er her du finner svaret på dine bønner. Det er her du finner hva som da Guds vilje. Amen. Og så må vi hele tiden leve i da omvendelse. Så vi hele tiden lever i omvendelse. Hva betyr det? Jo, det betyr at vi hele tiden har fokus da på Gud, på hans rettferdighet, på Guds ord og på sannheten. Det derfor Jesus sier det, hellige oss i sannheten, ditt ord sannhet. Sannheten om økonomi, ikke sant? Sannheten, hva sier Bibelen om sunnhet og helse? Amen. Hva sier Bibelen om det ene og det andre? Jeg mener du finner svar på alt her. Og alle Guds løfter har fått sitt ja, amen. Gud til ære ved oss, står det her i 2. Korinterbrev, det andre kapitlet. Amen. Så jeg bare oppmuntrer deg til å leve i det, for at Gud, han vil nå deg. Amen. Han ønsker å nå deg med alle sine velsignelser, og at forbannelsen i ditt liv brutt. Takk og lov og pris, og du kjenner da denne, at du rettferdiggjort i Kristus Jesus. Noen tror på slektsforbannelser. Jeg så glad for det at jeg bytta ut slekta mi. Det gjorde jeg når jeg ble frelst. Faren min, han heter Lars Kåre Hanvold. Han var en kjekk og grei kar, vet du, men han strakk ikke til, akkurat som jeg ikke strakk til. Men når jeg tok imot Jesus, så bytta jeg pappa med Gud Fader. Halleluja, og så fikk jeg Guds gener i meg. Så hvis du går rundt og tror da på at jeg er i slekta di, så det mye kreft, og det folk som har dødd av kreft, de dør av hjerteinfarkt, de dør av det ene, og de dør av det andre, for du skjønner, det ligger i genene, det ligger i slekta. Ja, men hvis du går rundt som en kristen og tror på sånt søppel og tull, ja vel, så åpner du deg opp da for forbannelse, skjønner du? Derfor er det så viktig det at du skjønner det at den som din pappa, det Gud Fader. Det han nå som du har kommet inn i en ny slekt i Kristus slekta. Halleluja! Amen! Og der genene perfekte. Der finnes det ingen sykdom. Der finnes det ingen fattigdom. Der finnes det ingen forbannelse. Der det bare velsignelse. Så hvordan kan du innta da alle løftene? Jo, det ved tro, for det at ved tro så skal den rettferdige leve. Amen. Så ta det med deg. Det en som Gud helbreder nå. Du har hatt sterk øreverk på høyre øre, som har kommet og gått. Du har vært plaget i flere måneder egentlig med det. Men i Jesu navn så vær fri nå. Akkurat nå i Jesu navn. Amen. Med meg her i studio i kveld så har jeg da pastor Bjørn Tore Friberg fra GKS-kirken i Skien. Velkommen skal du være, Bjørn Tore. Takk skal du ha. Ja. Ja, takk for det at du kom, og takk for det at dere står på fra Visjonskirken, holdt jeg på å si, fra GKS-kirken, ja. Og lager program og sender program.
Ja, det har vært en fantastisk både reise og velsignelse og få lov til å være med. Ja. Og det at det får lov til å være med og formidle til mennesker rundt omkring i Norges land mm. og langt utover landets grenser også. Så der vi får lov til å formidle evangeliet om Jesus Kristus til mennesker. Og da får jeg regne med at dere får en god del tilbakemeldinger også, som ikke kommer til oss, men ja, til dere. Ja, vi gjør det. Og masse bønnebegjær, ja. Og en del nød selvfølgelig, men også at folk har blitt enten frelst eller helbredet eller gjenopprettet. Ting har skjedd i livene deres, så Amen. Det er spennende. Ja, og jeg er så takknemlig egentlig til deg, Bjørn Tore, for det at okay, du har tatt den utfordringen som jeg mener egentlig alle pastorer skulle tatt, ja. Alle lokale menigheter skulle egentlig i hvert fall hatt web-tv. Ja. Altså å kringkaste det ut via nettet i hvert fall. Ja, det er jo så mange mennesker som har opplevd positive ting, ja. Og så, som er jo bare råstert å få lov til å høre om. Ja. Og hvis vi ikke kommer ut med det, så hjelper det jo ingenting. Nei. Nei, og det er jo sant akkurat det. Og jeg mener at en menighet burde ha det på veggen, ja. Altså ja. Si, se oss på web-tv, se gudstjenesten på web-tv. Det var jo en service egentlig som alle menigheter burde gi til, da jeg tenker på alle mennesker som da ikke har muligheter heller til å komme på gudstjenesten og møter. Det er helt sant det. Det skal jo litt arbeid til og litt folk og sånt, men det er jo utrolig givende. Ja. Og dere står jo på døgnet rundt, så det... Ja. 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 Ja, det er klart det vokser. Det vokser og gror rundt dere i GKS-kirken, og dere var jo også startet barneskole. Ja, det gjorde vi. Barn- og ungdomsskole. Så vi begynte med 15 elever for 6 år siden. Mhm. Nå er vi 74, ja. Og fra høsten av så har vi i alle fall 92 som starter fra høsten av da. Ja. Så bra. Så da begynner det å bli litt trangt om plassen, men det ordner seg. Men det er jo, som jeg sier, det er jo et luksusproblem akkurat det, altså at du trenger mer plass. Ja da, det er jo det. Ja. Og det er ikke bare Grenland Kristens Senter, men vi har jo også Tabernakle og Troens Liv som står sammen med oss i satsningen på skolen. Ja. Og det også å kunne stå i sammen, det er fantastisk bra. Ja, for det er jo nok folk å ta i Grenland. Ja da, det er mye folk i Grenland. Det er sant. Ja. Hvorfor er det viktig å støtte Visjon Norge, Bjørn Tore? Det er jo en plogspiss i Norges land. De når jo ut til overalt i dette landet her, og folk hører om dere uansett hvor det er henne, så når de jo ut med evangeliet. Og det er mange som ikke kan komme på møter eller noe sånt, men, og har sine begrensninger. Men så har de Visjon Norge. Så får de høre evangeliet, så får folk bli frelst, får høre Guds ord, får høre vitnesbyrdene, oppmuntringene, og det blir jo som en... Når de ikke har mulighet til å komme til en menighet, så er jo det en fantastisk mulighet for dem. Mm. Jo, for det er jo sånn i Norge. Du har jo vært evangelist oppe i Nord-Norge. Ja da. Så, og du har jo sett liksom... Ja, hvor få egentlig menigheter som det er der. Det er jo mange grisgrendte strøk. Der er det lange avstander, og folk kjører i timesvis for å komme på møte. Ja. Senest vi var oppe i fjor i mai måned, da var det jo et ektepar da. De var godt opp i 70-årene. De hadde 2 timer vei å kjøre den ene veien, bare for å komme på møte. Mm. Men det gjorde de med glede, sa de. Ja. Så har de Visjon Norge i tillegg da, vet du. Ja. Og det er jo det vi, hva skal jeg si, vi ønsker å nå ut til så mange som mulig. Nå når vi 96% av befolkningen i Norge, pluss da selvfølgelig Sverige, Færøyene og så videre. Ja. Men først og fremst Norge. Vi har nettopp gjort en ny avtale nå med, kan du si, Riks-TV, det digitale bakkenettet, som vi har gjort en ny avtale, og det kommer jo stadig nye ting som apper, ikke sant? Og Apple TV og jeg mener mange andre plattformer som,
som selvfølgelig ungdom og de yngre ser på. Ja da, jeg må henge med, skal ja. Kunne bruke det som tilgjengelig for oss. Ja, men fortsatt så jo linjær TV, altså vanlig TV, fortsatt vil jo det i mange år være også da aktuelt. Ja da. Og jeg ser jo også det at vi jo også på radioen, vi har jo radiokanal i Drammen her, vi har sender på radio i Oslo, og vi sender på radio i Bergen, som vi holder på med, og det er jo fantastisk, for det at folk som kjører bil, de hører ja, på radioen. De gjør det. Så der også får vi sånn sett budskapet ut. Ja da, og vi har jo radio i tillegg da, så vi kjører 24 timer i døgnet vi også. Ja. Så vi har lært litt av ja. Dere. Vi prøver ja. Å henge på da, så godt vi kan. Ja, men det er bra. Det er kjempebra. Altså, vi vil bare, hva skal jeg si, inspirere til nettopp å få ut da evangeliet. Ja, ja, hva er det liksom de største utfordringene du har da som en pastor? Bjørn Tore? Nei, det er jo, ja, det er jo, selvfølgelig er det en del utfordringer, men det er mye moro også. Ja. Oppi alt det her så må vi kunne glede oss og fryde oss over, vi er frelst, vi er på vei mot himmelen, og vi får lov til ja. Å være med på og det vi brenner for, og får lov til å være med og se mennesker, få møte Jesus, og mennesker blir løftet frem og bygd opp, og vi ser de blomster. Det synes jeg er fantastisk. Selvfølgelig er det noen utfordringer, men sånn er det. Vi har en fantastisk god Gud ja. Som hører våre bønner. Ja, så sist jeg så deg, det var på lørdagen, da så jeg deg i slalombakken oppe av Hallingskarvet. Da var dere en tur på Hermon, ja. Og da hadde dere busstur opp der. Da har vi busstur. Der har vi vært inn, ja, det blir nærmere seg 30 år i hvert fall nå. Ja. Og da er vi gjerne en gang i året der oppe. Da har vi fellesskap. Det er utrolig. Nå var vi 40 stykker, og det fellesskapet, og vi treffer hverandre på en litt annen måte. Mm. Og det gjør noe med oss. Vi er ikke bare møtegjengere, men vi er familie. Vi hører sammen. Ja. Og så er det fantastisk oppe her, Herman. Og de flotte bakkene, Jan. Det er et fantastisk... Vi er jo bygd for fart og spenning, vi. Ja, det er et fantastisk sted, Herman Høyfjellsenter. Og jeg var jo selvfølgelig på Hallingskarvet på vårt hotell, ja. Som vi holder på å pusse opp for fullt nå. Ja, det blir bra. Og vi er så takknemlige for den gode naboskapet som vi har til Herman Høyfjellsenter. De er jo bare så fantastiske mennesker, både Arne og Rutt og Holtveit. Og jeg liker motto til Arne, som han sier at jeg ber om at jeg må glede noen hver dag. Ja. Og det synes jeg er et veldig, veldig godt motto ja. som Arne har. Ja da, på bussen i hvert fall før da, så var det gledespreder ja, som kom kjørende. Ja. Og de er herlige mennesker. Det er herlige folk og et da fantastisk, fantastisk sted. Ja, du tar ikke påskeferie. Nei, nå er det full fart i påska. Da har vi Jørn Strand. Han har jo vært hos oss noen år etter hverandre i påska. Mm-hmm. Så da er det kjærtorsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, klokka 6 på kvelden. Mm-hmm. Og annen påske da klokka 5. Så da er det Jørn Strand hele påska også. Ok. Forskjellige musikere og sangere som blir med. Ja, så bra. Da er det selvfølgelig fulle hus. Det er veldig fulle hus da. Ja. Så da er det greit å komme litt tidlig. Mm-hmm. Ja. Ja, Grenland, eller Skien, det er jo kjent for, hva skal jeg si, at det er en bibelby. Ja, det er en vekkelsesby, som det har skjedd mye opp igjennom årene, og det skjer jo stadig noe der nede, og det er mange menigheter, og noen synes at det blir for mange, og da sier jeg, men det finnes jo mange pubber også. Og folk har forskjellig smak og sånt. Selvfølgelig så kunne det være greit også at vi var samlet oss, men jeg synes det er bra. Jeg er glad for det fellesskapet og det samholdet vi har også med de andre pastorer og prester og sånne ting. Ja. Så det er et ordentlig, fantastisk godt fellesskap. Mm. Så hver onsdag nå så er vi sammen fra de forskjellige menighetene fra 7-8 om morgenen og ber de sammen, roper til Gud om vekkelse og gjennombrud og seier da. For landet vårt. Ja, så bra. Ja, ja jeg tenker på det at,
at hva var det som gjorde at du møtte Jesus? Det var han som skulle bli svigerfaren min. Jeg hadde akkurat blitt sitt innenfor råkjøring da, så jeg hadde hatt 25 dager innenfor på Hof. Ja. Og så skulle vi opp på fjellet og feire. Og så var han som skulle bli svigerfaren min da. Vi var ute på ski, og så stupet han død rett bak ryggen min. Wow. 48 år gammel. Og da begynte hun som skulle bli kona med Judy da, begynte å tenke at skulle jeg dø like fort, så gikk jeg rett til helvete. Wow. Så hun begynte å tenke, og så når han døde, så ble det en sånn oppvåkning i familien, for mange av de hadde vært kristne, så det ble en ny brand, eller en ny vekkelse, så noen av 20 mennesker i familien til Judith ble frelst. Aha. Så ble Judith og jeg frelst også da. Tok nesten et års tid, men da ble vi frelst og døpt hos onkeren til Judith da. Og så var det i kjelleren da, han laget et provisorisk sånn dåpsanlegg, så var det dåp med full neddykkelse. Og det var, hvor var det? Det var i Bamble. I Bamble, ja. Rett forbi Bamble kjerke. Ok, ja. Ja, tenk det altså at det skjedde en tragedie. Ja. Og så gjorde denne tragedien, så ventet egentlig Gud dette til noe positivt for dere. Nå var jeg var begravet til onkelen til Judith nå, han var 94 år. Men bare rett før jul her, så var det oldebarnet, Hanses. Han fikk vi lov til å be med til frelse nå rett før jul. Ja, da fortalte jeg den historien om at vi hadde blitt frelst i hus til oldefaren din, og der ble vi døpt også. Det var starten på vårt kristne liv. Som har vært nå i over 37 år. Amen. Ja, når Jesus møter oss, så holder det. Da holder det. Det holder gjennom, hva skal jeg si, liv. Det holder gjennom død. Det holder gjennom evigheten. Og det er jo det vi holder på med, Bjørn Tore, at vi er jo evighetsvandrere som er på vei, som du sier, enten så er det himmelen, eller så er det helvete. Ja. Det er bare så, hva skal jeg si, brutalt. Ja. Og det er klart, altså døden kommer jo ofte på en brutal måte. Ja, det gjør det. I hvert fall så gjorde det med din svigerfar. Ja, og når vi har opplevd Jesus og sånt, så er det jo ingen vei tilbake. Vi vet hvor vi kommer fra, men den døra der er viktig å lukke. Aldri mer tilbake, det er kun en vei for oss, og det er vi skal nå målet, vi skal nå himmelen. Amen. Og så vil vi ha med oss flest mulig, Jan. Det er det vi vil. Ja. Tusen takk for det at du står med her i da 15-årsjubileum. Og jeg har med meg pastor da, Bjørn Tore her fra Friberg, fra GKS-kirken i Grenland. Ja. Ja. Ja, Bjørn Tore, du fortalte hvordan du hadde blitt frelst radikalt fordi at svigerfaren din døde bak deg på ski, 48 år gammel. Ja. Det var som å slå av bryteren. Ja. Og da begynte jo jeg å tenke også da, vet du. Ja. Men jeg hadde jo noe, litt sånn familie og sånt da, som var kristne. Men det så ikke ut som de hadde så mye gleder. Ja. Men til himmelen vil jeg. Men jeg hadde planer om å bli kristen rett før jeg tippet i grava. Det var min tanke. Ok. Men, så du tenkte at ok, å bli kristen, det er for gamlinger. Det var kjedelig, men jeg ville jo til himmelen. Ja. Så jeg skjønte at jeg måtte ta det valget en dag. Ja. Men så skjedde det her også. Og jeg hadde jo selvfølgelig et helt feil bilde av dette med kristendom og sånn. Ja. Hadde jeg visst hva det var, ja, så hadde jeg nok vært kristen lenge før, kanskje. Ja. Men vi var 22-23 år, Judith og jeg, når vi ble kristne. Og så, hvordan fikk du et kall da, til å tjene Herren? Ja, jeg ble jo kjent med de der cowboy-tvillingene da. Ja, med Kåre og Svein. Svein og Kåre Jonsen, ja. Og Kåre, vi bodde oppe i Lunden den gangen, hadde akkurat bygd nytt hus. Jeg er byggmester, så inviterte vi Kåre og Vigdis hjem til oss. Og de kom, og de blei utover høsten. Og så
leder i nabohuset, og så kom Svein og Inge på besøk, og ja. så flyttet de også opp, og så ble vi aktive i pinsemenigheten der først og fremst, ja, ja. Og så begynte vi å reise litt rundt omkring. Mm-hmm. Og så var en dag Kåre kom til meg og sier, Bjørn Tore, du hadde passet som pastor. Pastor, sier du gærent. Men, ja. Men jeg opplevde faktisk bare kort tid etterpå at Gud kalte meg, Bjørn Tore. Jeg kalte deg til å være hyrde. Ja. Jeg kalte deg til å være forstander den gangen. Da. Ja. Og da gikk jeg bar på det her en periode. Mm-hmm. Og så var vi nede i Risør og hadde noen møter der nede, som vi var med og sang og vittnet da. Og så opplevde jeg at Gud bare talte til meg igjen. Atle Bjørn Tore, før mine får, våkt mine sauer, mm. før mine sauer. Jeg bare smalt inn i livet. Men da sa jeg til Gud, ja, men jeg kan jo ingenting, Gud. Men da var det som lyn fra klar himmel. Altså. Nei, men det som ingenting er, det har jeg utvalgt meg for å gjøre det vis det skal. Ja, men du var jo ingenting. Du var jo tross alt byggmester. Ja, ja, ja. Jeg var byggmester. Så da men... gikk du jo på en måte i mesterens fotspor. Ja, jeg gjorde det, så da. Han var jo tømmemann. Han var det. Ja. Så utifra det da, så begynte vi da etter hvert å reise litt rundt ja. Og hadde litt møter sammen med en god venn av meg. Ja. Og så utviklet det seg, og så ble jo Svein og Kåre stående i vekkelse oppe i Nord-Norge mm-hmm. høsten 84, og så ville de gjerne at Judith og jeg skulle komme oppover. Mm-hmm. Og da sier vi at vi kan jo komme opp og være en uke, men da sier Kåre at nei, det nytter ikke en uke, det må være lengre. Ja, da må du ordne noe jobb til gubben min da, sa Judith. Ja. Og han ordnet jo en sånn 6-ukers jobb til meg der oppe da. Ja. Han skulle innrede kjeller for en eldstebro på Sortland. Og da prekket jeg på kveldene og snekret på dagen. Ja. Og de var slitne, så da fikk jeg lov da. Og på 6 uker da, så ba vi med 10 stykker til frelse. Wow. Og det her er himmelsk. Og så inviterte pastor meg der oppe til meg og Judith til å flytte opp. Ja. Og jobbe på full tid i menigheten. Mm-hmm. Så da reiste vi hjem i påska, pakka og opp igjen, og da var det full tid for Herren i halvannet år. Ja. Og da solgte jeg redskapen og tenkte, nå er det full tid for Jesus. Ja. Men etter halvannet år så var jeg sliten og tomt. Så snekret jeg et par år, og så var det et par år til. Og så har vi nå vært i, siden 1993 i Grelland Kristens Senter. Mm. I november så var det 20 år på full tid. Mm. Det har vært en spennende reise. Utfordrende, men spennende og herlig. Ja. Nei, men det er jo sånn med Herren, at han er jo en som overrasker oss. Ja. Det er jo det som er det spennende å være en kristen, at du vet ikke hva morgendagen egentlig bringer. Nei, det er ikke kjedelig. Det er absolutt det ikke. Litt vel spennende noen ganger, men... Ja. Men det har vært en fantastisk reise, så jeg ville ikke vært det foruten. Absolutt Nei. Ikke. Nei, og derfor er det så viktig det du bidrar med, dere bidrar med, ikke bare i den lokale menigheten, men jeg tenker på dette med skole også, at dere er med og gir barna da god oppdragelse, god undervisning, og også da putter også Guds ord inn i dem. Det er fantastisk. Jeg setter på begge barna mine har gått på kristenskole, skrev en kristenskole, og den ballasten som har blitt lagt ned der, den er uvurderlig. Så jeg vil absolutt anbefale alle altså, til å sats på kristenskole, sats på barna deres. Mm. Det er morgendagens ledere, og vi trenger gode ledere i Norges land. Det gjør vi. Ja. Tusen takk at du kom, Bjørn Tore. Kjempeflott, Jan. Så ses vi igjen, og lykke til du, med påskestevne med Jørn Strand. Ja, det blir spennende. Det er alltid hyggelig å være sammen med Jørn og Pernille. Ja. Da er vi tilbake her i studio direkte. Tusen takk for at du står med oss i 15 år. Tenk at vi er 15 år. Det er mange bønnesvar. Mange mirakler, hardt arbeid, og takket være den store visjonen Norge-familien, som bare blir større og større, som gjør at vi kan gjøre det vi gjør. Stå for vekkelse og reformasjon. Med meg her i studio i kveld så har jeg en sliter,
som sliter med å hjelpe folk å få ut evangeliet, og det er Olav Haaland. Velkommen skal du være, Olav. Ja. Ja, du har jo delt vitnesbyrdet ditt mange ganger her, hvordan du ble frelst, og du var en stabukk, men du hadde en frelst kone, og du var for Israel, du var Israels venn, og så videre. Men hva konkret har Jesus gjort i livet ditt de siste årene, da? Ja, Jesus la veldig tidlig ned i meg en tjeneste at jeg skulle jobbe blant de fattige og de utslåtte. Det var det som Jesus la ned i mitt hjerte. Ja, var det noen grunn for det? Kommer du fra de fattige og utslåtte, du? Jeg kan ikke si det. Jeg hadde mitt liv, så hadde jeg jo en rusbakgrunn. Jeg hadde en bakgrunn innen alkohol, ja, som ble ganske sterkt vedvarende de siste årene, ja, før jeg gikk av med pensjon. Ja. Og det følte jeg vel at dette kan jeg mye om. Jeg følte veldig for de, spesielt blant alkoholikere, narkomane. Narkomane kjente jeg ikke så godt til. Men jeg valgte de to første årene etter jeg ble frelst å gå i en skole inn i Oslo. Og gå på gata i Oslo sammen med inn på Evangeliesenters kontaktkaféen der inne. Så bra. For å lære å kjenne det miljøet der. Ja. Så la Gud bare ned nye oppgaver i meg. At jeg fikk en visjon om at jeg skulle starte ut og bringe ut mat til fattige, utslåtte, eller vanskeligstilte også, nede i Vestfold. Ja. Ja. Vestfold er som sagt, det er ikke noe stor fylke, så... Så jeg startet opp, hadde egentlig tenkt å starte opp med kafé, men det viste seg å ikke være så lett å få til. Å få til det. Jeg følte fortsatt at jeg skulle gå på det som jeg hadde lagt ned i meg, hvor jeg valgte og begynte å kjøre ut. Jeg kjørte direkte ut til mennesker som, hvor jeg nådde menneskene ut i privatboligen. Jeg begynte med 3-4 stykker, og dette ballet seg på ganske stort. Jeg har overhovedet ikke markedsført meg noen ting, men det ble slik at ryktene gikk. Det var en person som delte ut gratis mat, kan du si. Ja. Så de første året så var det stort sett veldig mye med rus og med vanskelig stilte familier som jeg nådde med mennesker. Maten i seg selv, det er jo bare det agne å legge ut. Jeg ønsker jo å nå ut med evangeliet. Jeg ønsker å sette personene fri på rus. Ja. Det er det som jeg ønsker. Så klart jeg har en helt klar profil på hvor jeg ønsker å få dem inn i, blant annet før de er inn i evangeliesenteret eller andre institusjoner, hvor de kan bli satt fri på denne rusen. Ja. I denne tjenesten så har du opplevd konkret mange bønnesvar og under, og at Jesus har gjort saker og ting. Ja, jeg opplever vel ganske dårlig at vi ber veldig mye. Vi vil se under, tegn og under, kan du? Ja. Men jeg føler vel slik at det daglig nesten, så er det slik at det skjer noe hver dag. Når du connecter deg på den hellige ånd, kan du si, så er dagen helt uforutsigbart. Ja. Det er bare Jesus som leder meg inn i det. Det er mye nød ute. Veldig mye nød ute. Mm. Det er... selvfølgelig de fleste ønsker å komme seg ut av rusproblematikken. Ja. Mm. Og det er en langvarig prosess, kan det være. Men det som du møter nesten mennesker der ute, det er gå veldig mye på. Ja, møte med Guds kjærlighet. Møte med Guds kjærlighet. Ja. Og det er veldig uvant for mange av de. Mm. Det er de som fungerer lavest på rangstigen i samfunnet i dag. Og de føler at de blir tråkket på, både gjennom det offentlige, NAV, og hvor en menneske ser ned på dem på grunn av den rusproblematikken. Og da kan jeg kanskje være en person som Gud har lagt ned i meg, og være en disippel som formidler, kan du si. Ja, og være med. Og
å se mennesket bak den rusen. For det, den kjente jeg selv, veldig godt selv, og dette kan jeg nå. Ja. Så bra. Det gikk ikke heller lenge før et år etter jeg startet opp med dette her, så fikk vi den store bølgen med det kom med innvandrere til Norge. Jeg vet ikke om jeg husker, for et par år siden. Ja. Et par år siden. Jeg fikk en morgen, jeg satt hjemme og hadde andakt og leste i Bibelen, og så minnet Gud meg på at fikk jeg plutselig, hvor den hellige ånd talte meg, elsk muslimene like høyt som jeg elsker deg, Olav. Og det ble så sterkt for meg at jeg falt på kne, og jeg lå på gulvet og grein faktisk en times tid, kan jeg føle jeg skjønte dette her. Jeg hadde veldig klare og tydelig oppfatning av islam, og har fortsatt det. Det er jeg klar og tydelig på. Men jeg tror som kristen er det også våres oppgave å elske muslimene. Mm. Det tror jeg. De, muslimene skal bli frelst. Amen. Ja, og det skjer jo. Det er jo masse, mange muslimer som finner Jesus gjennom syner og åpenbaringer. Og vi har jo i hvert fall... Ja, vi har flere her på huset som jobber her, tidligere muslimer som har møtt Jesus som sin Herre og frelser. Så det er jo ærlig. Som du sikkert vet, Jan, så islam, den sitter veldig dypt kulturelt sett, kan du si. Mm. Og spesielt der det er kommet mennesker med familiære, kan du si. Forhold, så er man veldig redd for familien. Så opp gjennom årene så har jeg lært meg det, at ikke sant, får du far med først, kan du si, så kommer som regel hele familien ganske fort, ja. Så jeg kan liksom ikke begynne å ta kontakt med barn eller med kone eller noe før du har snakket med far. Nei. Og far er hodet, som Bibelen må fortelle om. Så det er det samme i islam der. Mm. Og ja, islam er en tøff nøtt å knekke, altså. Men jeg tror, og er helt overbevist om at Guds kjærlighet, som vi som kristne har fått, den agape-kjærligheten, før eller siden, så bøyer de av, da bøyer de kne. De gjør det. Og islam, som er fylt av hat, spør du meg, det er det djevelens religion, spør du meg. Ja, det er det. Og når de møter mennesker som er veldig uvant for dem, kan du si, at de blir møtt med en kjærlighet, kan du si, ja. Og det blir mye forbund som jeg har. Jeg ber veldig mye med mange muslimer, kan du si, både enkeltvis og i grupper. Og mange av dem blir møtt av den hellige ånden, altså, blir møtt, ikke sant. Jeg kan ikke få gjort så veldig mye, men den hellige ånden får gjøre jobben sin. Det er det som er, ja. Og det er, og det er stort. Det er stort, ja. Ja, ja, og det tenker jeg på dette, at du er villig til å bli brukt av Herren. For det er jo, som Jesus også sier, høsten er stor, men arbeideren er få. Ja. Og det er så godt at, jeg mener at du var lydig mot det kallet. Og hvis alle kristne hadde gjort det lille de kunne, så blir det jo noe stort ut av det. Hvor mange mennesker er du hjelper, Olav? Ja, nå er jeg vel ned på par 300 i uka, kan du si. Du hjelper 200-300 mennesker i uka. Ja. Bare deg. Ja. Totalt ukjent for de fleste, Olav Haaland fra Tønsberg. Han hjelper 200-300 mennesker i uka med mat og med vitnesbyrd. Ja. Har du noen medhjelpere? Ikke som er ute i den praktiske delen. Ja. Altså som mann så må jeg være veldig klar og tydelig på dette her, min rolle oppi det hele. For du kan komme inn i samtale med personer, og spesielt både i rusmiljø og det motsatte kjønnet for meg. Ja. Når det gjelder sjelesørg, der har jeg en mentor, der bruker jeg en pastor, kan du si. Ja. Altid til som jeg har med meg når vi er inne i de... Det er litt for å ta vare litt på meg selv også, i de situasjonene. Det er viktig, kan du gjøre. Men hvis noen ville ta kontakt med deg og hjelpe deg, er du åpen for hjelp? Eller? Ja. Ja, amen. Da er det Olav Haaland i Tønsberg. Du finner telefonnummeret ditt. Ja.
Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem, det. Nei, men tusen takk at du kom og var med her, og takk for det du er med og bidrar med. Oi, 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 du store min. Oi, her var det flott, ass. Her var det. Og se her, her er det sånn der, og kanskje jeg må ha billett her. Det er sånn eller sånn billettservice kanskje her. Å ja, jeg må ha mikrofon, ja. Å ja, det var bare reporter jeg skulle være. Ja, hei. Hei. Hei, ja. Hei. Hva kan jeg hjelpe deg med? Du, altså jeg skal være sånn stuntreporter. Så jeg tenkte at det liksom, hvem som jobber her og sånn, og du sitter her og tar imot billetter, du, eller? Ja, ikke billetter, men jeg kan i hvert fall hjelpe deg hvis du trenger hjelp. Ja, ja, du var i hvert fall en veldig smilende så blid dame. Det var, men du, jeg tenkte jeg skulle gå litt rundt på huset her. Kan jeg få lov til det, eller? Ja, da, du er velkommen til å gå inn og kikke og prate litt med folk her. Tusen takk. Vær så god. Da tar jeg meg en runde. Ja. Ja, fint det. Vær så god. Ok, da var første i boks. Da går vi videre. Ja, lalalai. Oi. Å, gode tid. Sånn, da går vi videre her. Her var det ikke så mye folk, men tipper det er noen her. Og se her, første fangsten. Ja, se her du, her er det. Nei, men er ikke selveste Marianne? Er det ikke selveste Kube? Jo. Velkommen til resepsjonen, da. Takk skal du ha, Marianne. Du skjønner at jeg er sånn stuntreporter. Så, men du, Marianne, hun er en sånn, hun har vært her alle de år, ikke sant? Jeg var her helt fra 2003, vet du. Og vi flyttet hit til det bygget her. Og så startet vi jo for fullt, vet du, med Visjon Norge når vi kom inn i bygget. Og det var jo litt av et sirkus med bygging av studie, og overalt var det jo kaos. Men vi klarte det, vi. Det er ikke verst, altså. Marianne har vært med helt fra starten. Og så er hun gift med han med brilla, vet du. Ja, hva var det han heter igjen? Han heter Leif Inge. Ja, Leif Inge, ja. Og han er jo sånn administrerende direktør, er det ikke det? Nei, han er daglig leder da. Oh, ja. Og driftsansvarlig, driftssjef her. Ja, så men Marianne, hva er det du jobber med liksom? Sitter du i telefon og sånn, eller? Ja, jeg gjør jo det, vet du. Nå har jeg jo, vi er jo fire stykker som sitter med telefon. Men det er ikke bare det her på huset. Fordi at du vet at vi har ansvaret for partnere og for givere, slik at de får giroa i rette tid. Og du vet, det er mange ting rundt det med disse giverne. De, for eksempel, de skal ha en skattefradrag, så må vi legge inn fødselsnummer, og så er det jo også sånn som forbønn. Det er mange ting som de ringer for, og det er veldig hyggelig da, å snakke med alle partnerene og giverne. Ja, det skjønner jeg. Det er sikkert kjempemange koselige folk. Ja, det er det. Og så har vi sånn som post også, ja, som kommer hit daglig. Det er pakka til alle de forskjellige på huset her, vet du. Og da må vi gi beskjed til de og forskjellige ting. Og så er det noen som skal ha matkort, og så mener det dem og andre. Så det er full fart her, vet du. Ja, da har du jobben, altså. Ja. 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 Men det var veldig hyggelig å hilse på deg. Ja, like måte. Ja, så får du ha en fortsatt fin dag. Jeg kjenner at jeg begynner å bli litt sliten i armen, for den mikrofonen var veldig tung, faktisk. Ja, veldig tung. Ja. Men jeg tror kroppen din og hodet ditt er litt tungt også. Ja, det kan du si. Ja, du får gå og hvile deg litt nå da. Ja, vi gjør det. Ja, men det var hyggelig. Ok, ha det da. Ha det godt. Ha det. Ja, det var, nå er første unnagjort, første intervju. Så da tror jeg at vi skal vente til i morgen, eller til en annen dag, men med neste intervju. Så følg med, ja. Da er vi tilbake her, vet du. Og med meg her i studio så har jeg da fru Ekman. Ann-Karin, ja. Født Haugerud, ja. Ja, og fra Kongsberg. Ja. Men du har bodd i Sverige. Hvor mange år ble det i Sverige på da? 29 år til sammen. Ja, oh, 29 år til sammen. Ja, ja, vi var jo så glad
i din mor. Jeg tror hun var den eldste partneren vi hadde her, ja. Karin. Ja. Og hun fikk hjemlov nå, 97 år. Ja. Tora Haugerud. 6. januar. Ja. Gikk hun hjem. Ja. Og det var jo, hva skal jeg si, spesielt. Jeg sier at moren din var jo veldig profetisk. Mm. Og jeg ringte ofte med henne. Mm. Og hun, hun hadde alltid et ord. Ja. Hun følte med, jeg tror Visjon Norge sto på der dag og natt hjemme ja. Hos henne i Kongsberg. Ja, det. Ja. Hun elsket Visjon Norge. Ja. Ja. Ja, hvordan møtte du Jesus? Det er alltid interessant. Ja, det er interessant. Det var faktisk, jeg hadde vært på folkehøyskole. Ja. Og da var jeg 19 år, og da bare kjente jeg at Gud begynte å kalle på meg, på en ja. Måte. Og jeg er jo oppvoksen i kristent hjem. Ja. I hvert fall mamma var jo kristen, og vi var med på møter når vi var små. Ja. Men så gikk jeg jo ikke med Gud i ungdommen på den Nei. Måten, selv om jeg trodde på Gud. Ja. Men så var jeg 19 år, og så begynte Gud å kalle på meg. Mm-hmm. Og så kom jeg hjem fra folkehøyskole, og så hadde broren min en kamerat som var veldig glad i Jesus, som var en riktig sjelevinner. Og han skulle ha med broren min og venninna mi på møte i Hønefoss med Kjell Halltorp. Ja. Så da fikk jeg være med, da, for først fikk jeg ikke være med, men så sa han, ja, klart du skal få være med, sa han. Og da kom vi dit og kjente jo altså at Gud kallet veldig på, både Tore var med da, og broren min, og venninna mi. Men og da var det Evy Tornqvist også som sang, og man kjente jo, det gikk jo rett inn, evangeliet der. Men vi klarte å stå imot. Vi gikk ut, og jeg spurte Tore, ja, du hadde lyst til å bli kristen i kveld, sa jeg. Ja, det hadde du også, han. Ja, det hadde jeg, sa jeg. Men og dette hørte jo han, kristne kameraten til broren min da. Ja. Så da kom vi til Modum. Ja. Kjørte han på kvelden til Modum, mm-hmm. hvor han hadde jobbet på Finnerugård. Mm-hmm. Ja. Så der, forstår du, der var et gjeng, tidligere narkomane, ja. Og dem vitna for oss. Mm. Og der bøyde jeg mine knær for Jesus. Jeg tror det var en tidligere voldtektsforbryter jeg som ba med meg til frelse. Men frelst ble du? Jeg ble frelst den kvelden. Ja, ja det gjorde jeg. Og det har holdt. Det har holdt, ja. Og de så jeg skulle begynne på gamlehjemmet, på jobb der neste morgen, på mm. sommerjobb. Mm. Og da lurte de på hva som hadde hendt med meg, om jeg hadde blitt forelsket eller noe. Okay. Nei, da jeg ble frelst i går kveld, jeg, sa jeg. Okay. Så de så forskjell, for jeg jobbet der året før også. Men da spurte de hva som hadde skjedd, for det var en glede som bare fylte hele meg. Mm. Ja. Så det har vært fantastisk. Ja. Ja, og så den videre vandringen med Jesus da i livet ditt. Ja, da reiste jeg til USA og var der et år. Ja. Og så kom jeg tilbake fra USA, og da visste ikke jeg hva jeg skulle gjøre ordentlig. Men da så mamma en annonse i Lågendalsposten om en jobb på Geilo. Mm-hmm. I en butikk der, og da skulle... ja, og den behøvde noen som kunne engelsk. Da hadde jeg vært i USA, og jeg fikk jobb der. Så jeg var der før... ja. Tore og allting. Jeg kom først til Geilo og kjente ikke ett menneske der. Ja. Men der hadde Gud forberedt en vandring for meg, og det var veldig mye interessant som hendte der. Ja. Ja, så det var fantastisk. Og etter hvert kom jo Tore dit. Din bror Tore, ja. Og treffte Birgit. Mm. Og så ble det Haugen... ble det Haugen Hotel. Ja. Som var en oase i mange, mange år. Ja. Ja, og det ble Helseheim. Ja. Og det var mamma med å starte. Mm. For hun hadde studert urter siden hun var liten. Ja. Ja.
Og det var hun anbefalte meg flere urter, og Jan, ja. Du må ta det. Ja. Så hun var skikkelig homopat. Hun hjelpet veldig mange mennesker ja. Gjennom bra kosthold og tips og råd ja. Som hun ga folk, og faktisk hjelpet til å helbrede mennesker. Så det var veldig... Hun var veldig på det og sånn, så det brukte Guds natur. Mm. Mm. Ja, for Gud har jo lagt det ned i naturen. Ja. Sunnhet og helse. Ja, absolutt. Så vi spiser oss syke, og vi kan spise oss friske. Ja, ja. Ja, og så havna du da i Uppsala på Livets Ord. Ja. Og var der i 29 år. Ja. Jeg kom i 85 dit. Ja, og da fikk du oppleve utrolig spennende tid. For ja. det skjedde jo veldig mye der. Det blomstret jo, og misjon, og ja. Folk kom fra alle deler av verden. Og... Ja. Ja. Så det var jo fantastisk. Og jeg reiste jo dit i 85, men så reiste jeg tilbake til Geilo. For der hadde jeg bodd da. Mm. Og så skulle jeg hjelpe dem, Tore og Birgit på hotellet, så de kunne reise til Uppsala. Ja. Og gå på bibelskole der da. Sammen ja. Med mamma og gikk det året i 86. Ja. Så da bodde jeg på Geilo i 4 år, og så kjente jeg, nei, jeg skal tilbake til Uppsala 1990, og tok andre året på bibelskolen. Mm. Og da kalte Gud meg faktisk til å være igjen der. Mm. Jeg hadde vært ganske tøff mot dem som var igjen der, for jeg syntes alle skulle reise tilbake til Norge etter de hadde gått på bibelskole. Ja. Så det ble litt flaut for meg at jeg skulle være igjen der, da, som hadde ja. Vært så tøft mot andre. Ja. Så, Ja, hva sitter igjen? Hva er det største liksom, inntrykkene du sitter igjen da, fra den tiden? Altså, jeg ble jo ansatt på Livets Ord, så jeg har vært ansatt der i 25 år, og det har jo vært fantastiske år. Det er helt utrolig hva man sitter igjen med, for man er så takknemlig over alt som har skjedd. Jeg holdt jo på med i kafeterien i det første, med konferanser og ja. Veldig store opplegg, og det var jo over 1000 bibelskoleelever, så vi hadde store banketter og... konferanser og masse opplegg med å bespise folk da. Og vi måtte jo ha Guds mirakler hele tiden, så det ble tro i praksis hver eneste dag. Mm. Og vi måtte tro inn saker og måtte virkelig be igjennom og tro Gud om medarbeidere. Og man trodde inn alt man behøvde og for å kunne administrere allting. Mm-hmm. Og alt vi behøvde, så vi ba. Så det er vel det som en har fått sterkt del av, den troens ånd mm-hmm. Som finnes der og til menneskers forvandling, at man kan legge til rett for at mennesker skal komme og bli forvandlet. For det er jo å utruste Guds folk med hans trosord, som er visjonen der. Og, så det har vært fantastisk å få stå i dette i så mange år. Mm. Ja, det har jo båret rike frukter rundt om i store deler av verden, og ikke minst i Russland, Østeuropa ja. Ja. Og rundt forbi det. Ja. Ann-Karin Ekman, som jeg har med meg her. Ja, så har du flyttet hjem til Norge, og kjenner det at du skal være her. Og du fikk liksom være sammen med din mor den siste tiden. Du har jo jobbet på gamlehjem. Og hvordan opplevde du det å liksom ta farvel med din mor? For det er en forskjell når... Da de som har et håp dør, og ja. De som ikke har et håp. Ja. Jeg kjente jo lenge at jeg hadde lyst til å ta med mamma når hun ble gammel. Fordi at hun har hatt 6 unger og har gitt ut alt for oss. Mm. Alt. Bare stått på hele tiden og bare serva oss. Så jeg hadde sånn lyst til å ta med mamma. Og... Så bare kjente min mann og jeg
i på våren at i fjor at nå begynte det å bli tida, begynte å kjenne at nå har jeg lyst til å reise hjem. Så og alt la seg bare så til rette. Vi fikk leid ut leiligheten som vi har der, og alt la seg til rette. Og i august, 18. august, så kom vi til Kongsberg da. Og da pusset vi opp den leiligheten som mamma har i huset, og så bodde vi der med henne. Og vi hadde noen fantastiske uker og måneder sammen med henne. Så det var fantastisk å se hvordan Gud hadde lagt dette til rette, og vi trodde hun skulle leve mye lengre, faktisk. Så det ble litt spesielt når hun fylte 97 i november, og sånn. Men hun var så, du vet, hun var så levende og full av liv. Ja. Full av liv hele tiden. Mm. Og så det var litt rart når hun begynte plutselig å bli så mye dårligere. Så det var veldig overraskende, for hun var så full av liv samtidig. Mm-hmm. Så, men da i hvert fall så kom jeg på sykehuset, og så kom jeg på da, et sted som hun kunne være da. Men det var fantastisk hvordan menneskene og fikk, alt var bare planlagt av Gud. Og faktisk når hun døde, så var det helt merkelig, for da fikk jeg være sammen med henne. Og jeg aner deg som jobbet der, som var kristen. Og når mamma skulle gå hjem, vet du, det var akkurat i tida der, vet du, det kom en sånn glede over meg, at jeg ble veldig overrasket. Mm-hmm. Så at det kan komme en sånn glede når noen ligger og skal hjem, det. Men jeg sa, mamma, nå kommer han og henter deg. Nå kommer Jesus og henter deg. Ja. Så, og jeg bare, takk Jesus for at du døde for mamma, for at du skulle få være sammen med deg i evighetenes evighet. For evigheten er lang, mm. Og det er viktig med at vi vet hvor vi kommer henne. Ja. Og i hvert fall var det en sånn glede, så jeg kjente jeg fikk springe med mannen siste biten og heia i mål. Mm. Ja, så det var veldig spesielt. Ja. Så hun sa det, hun som jobbet der, at ja, jeg har nok aldri vært med om dette, sa hun. Ja. Så det var ja, mm. Så selv om Bibelen sier at døden er en fiende, ja, og at det er den siste fiende, så likevel så er det, det står det at Herren har behag i hans frommes død, står det. Ja. Så det er stor glede i himmelen, ja, når en av de hellige Gå hjem. Ja. Amen. Men det ble et stort tomrom etter, ja, mamma gjorde, mm, det. Ja. Sånn, ja, er det alltid. Men da får du ta stafetten videre, du, da. Nå. Ja. Så nå må jeg stå på, sånn som hun. I forbund. Ja. Ja. Nei, men tusen takk at du kom og var med her i studio, ja, direkte og delte vitnesbyrdet. Ann-Karin, ja, og så regner jeg med at vi vil ha mer kontakt med deg og din kjære mann. Ja, takk. Amen. For det. Hello, I'm Prophet Diony Baez, and I just want to congratulate Vision Norge in this 15 years anniversary. You know, the number 15 in the Bible signifies rest and productivity. So I declare that this is going to be a year of rest, but also of great productivity. And you are going to keep expanding the kingdom of God all around the world, in Jesus' name. Det var Diony Baez, profeten som vi er glad i, som har vært her tre ganger nå. Og vi ønsker jo nettopp med Visjon Norge å bringe da forskjellige tjenestegaver og programmer til dere der ute. Det er derfor vi
ønsker å være en tverrkirkelig, en evangelisk kanal, hvor vi har et vidt spekter. Og det er sånn at du vet, det har blitt profetert igjen og igjen at vekkelsen i Europa skal starte i Norge. Og noen tenker at det er jo veldig sprøtt det. Nå må du ikke være så håndmodig, Hanvold. Nå har ikke jeg sagt at vekkelsen kommer fra Visjon Norge først og fremst, men det har jo skjedd før at vekkelsen i Europa har begynt i Norge. Det skjedde med da T.B. Barrett, hvis du vet hvem det var pinsehøvdingen, det var metodistpastoren som dro til Amerika og som ble døpt i den hellige ånd og ild, og som dro da tilbake, han skulle til New York for å samle inn penger for å starte en kafé i Oslo. Men han fikk ikke noen penger i USA, men han fikk noe som var bedre enn penger. Det var den hellige ånd og ild. Og han kom tilbake til Oslo, og vekkelsen brøt løs i jula, og spredde seg til Skottland, den spredde seg til Sverige, den spredde seg til Finland, Russland, den spredde seg ned til Tyskland. Det var noen unge jenter på 18 år, pinsemisjonærer som dro til Tyskland. Der traff de en luthersk prest som da kunne norsk, og han oversatte for dem. Og så ble det misjon i India. Jeg husker Dagmar Engström hette en av misjonærene. Hun ble jo over 105-6 år gammel, tror jeg. Så det har skjedd før at vekkelse har gått ut fra Norge. Og vi bare brenner for dette med Norge. Vi brenner for Europa. Og det er nettopp også derfor vi har gått over til Sverige og startet Visjon Sverige, som er i full gang. Vi har vært på lufta i 3 år nå, hvor vi blant annet når innvandrerne med arabiske program og program på farsi, som også ses her i Norge faktisk, og så videre da utover i verden. Så her ligger vi ikke på latsida, og vi er også i ferd med da å gå lenger og videre ut. Og det blir spennende, det skal vi snakke om på onsdag, da vi feirer en stor fest her. Videre da, når vi er 15 år, vet du. Når du er 15 år, så har du nådd da konfirmasjonsalderen. Så da har du blitt liksom, ikke skikkelig tørr bak øra, men da har du liksom vært igjennom en del, og så går du da videre når du er 15 år. Halleluja, og det er et spennende eventyr som vi da er med på. Med meg her i studio nå i kveld så er Carl Georg Rungstad. Velkommen skal du være, Carl Georg. Takk skal du ha, Jan. Ja, og jeg tenker på deg, så tenker jeg på en som brenner for Jesus, en som er villig til å tjene ham. Og du har jo, når jeg startet Visjon Norge i 2003, så henvendte jeg meg til Elu og Jan Hagen, pastoren din, og sa, kan dere være med? Og da hadde dere tro. Ja, det hadde vi. Amen. Det var mange som lo av meg da, av de kristne lederne, mange som dro på smilebåndet og sa at, ja, han går vel konkurs snart, det er jo ikke lenge før. Og det der, det hadde de ikke tro på, men jeg er så takknemlig for Lise og Ludvig Karlsen, de hadde tro på det. Og du og Jan Hagen, pastoren, dere hadde tro på det. Amen, for du hadde jo da, dere hadde jo også drevet da med radio i mange år. Ja da, vi hadde drevet med radio i mange år. Ja. Vi begynte jo allerede med nærradio når Monopolet sprakk ja. I 82-83. Ja. Og var med i en kristen nærradio Horten og drev med nærradio og jeg fikk jo det riktig på hjertet da, fordi at jeg synes at det å nå ut med evangeliet, det er jo det beste man kan få lov å være med på. Ja. Så det at jeg tente på det med nærradio, tok ansvaret for det i vår menighet da, og var med og fikk til en kristen nærradio, en nærradio i Holmestrand, der vi fikk med også, så vi sendte ganske mange steder i Vestfold da, under en lang periode. Ja. Men etter en tid da, så følte jeg at det med nærradio, det var liksom, da hadde jo TV sånn, da var det vel
Vi hadde vel så vidt begynt å være med litt på Vision Norge, tror jeg. Da syntes jeg at det var mye mer spennende. Så jeg sa til Jan at nå, vi pakket ned radioutstyret vårt, sendte det til Afrika, så det i drift, hva jeg vet. Ja, men, ja. Men i hvert fall så kom vi jo med i dette med TV, da, og det var jo veldig spennende. Litt som... litt som telefonvakt først, og så ble jeg interessert i teknikken. Hva med Håkon, synes jeg, noen ganger inni når Johan var programleder. Og så ble det jo slitt, flyttet jo litt, kom vi hit, og da ble det litt mer i faste former for min del. Og det er jo, så at noe av at jeg har blitt trygg på hva Gud har lagt i mitt eget hjerte, i forbindelse med kall og tjeneste, så ble jeg noe trygg i den perioden som vi hadde sendingen her. Jeg ble mer trygg på, når jeg var programleder, jeg fikk kunnskapsord og talte direkte ut, og fikk tilbakemelding på at Gud hadde hørt bønn, og at det var rette mennesker. Ja. Og det er klart, da blir du trygg på det, at det ikke er bare noe du får av deg selv. Ja. Og det gjorde jo sitt til at jeg fikk en veldig glede, og synes at det er veldig spennende med TV egentlig, og det har gjort at vi i vår egen menighet har et TV-arbeide som fungerer veldig, veldig bra. Ja, og det er jo, vi er jo veldig takknemlige for det, for dere sto jo på her hver fredag en stund. Ja, veldig. Som dere tok ansvar for callcenteret og også programmene. Noen nattsendinger ble det også. Ja da. Og så fikk dere liksom deres eget TV-utstyr og begynte å produsere deres egne programmer som dere sender her. Og nå sender vi jo, nå har vi en produksjon som vi sender jo her tre ganger i uka. Ja. Og så har vi jo våre nettsendinger selv fra våre gudstjenester der nede da, som har en økning, kan man si. Ja. Så det er jo det fine med det nye utstyret som vi har fått i tak i nå, så legger det seg jo direkte ut når gudstjenesten på søndag formiddag er ferdig, så ligger jo allerede, da ligger det opptaket der på Facebook og på en plattform til som heter Livestream, så kan man gå inn der og se på det etterhånd, så der er det mange som er i efterhånd og titter, men så ser vi også det at når vi har våre sendinger da på søndag formiddag, så har den titterskaren også blitt går oppover og oppover, så det er vi veldig glad for. Kjempebra. Ja. Så det er veldig bra at dere er et vitnesbyrd som mange, mange menigheter burde gjøre her i Norge. Ja, Carl Georg Rungstad, det er jo det vi brenner for, det er det dere brenner for, det er det vi arbeider for hele tiden. Det er at mennesker skal bli reddet for tid og evighet. Det er de oppdraget vi har egentlig. Jesus sa ikke noe annet. Han skal gå ut og gjøre alle folkeslag til disipler. Ja. I det de døper dem til i Faderens, Sønnens og Helligånds navn. Så vår oppgave det er jo egentlig å vinne mennesker for Guds rike. Og da er det jo ikke snakk om at det er overlagt til noen spesielle. Men egentlig så har vi jo som levende kristne alle de oppdraget. Ja. Så egentlig så skulle vi være menneskefisker allihop. Ikke bare en og annen, men allihop så skulle vi kjenne det ansvaret for menneskene rundt oss. De vi møter på gata, i butikken, eller nabolaget vårt, og fortelle om den herlige gleden og den freden og det som Jesus har å gi. Det finnes jo ikke egentlig noe annet som er verdt å leve for enn å få kjenne fred i sitt hjerte. Olgar, pastoren, preka forrige søndag fra Romerbrevet 5:1, der det står, da vi er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud. Og det er jo det som er det fantastiske. Når vi har fått fred med Gud, da er vi trygge. Og da kjenner vi det at da er himmelen åpen, altså. Og jeg ble så velsignet når jeg satt her nede og hørte på kor i stand, når de sang «Fyll hele landet». Denne sangen som, ja, så, og jeg kjente liksom kjære Gud i himmelen, det er jo det som gjelder, at dette vårt kjære Norge skal bli fylt av Guds herlighet, at mennesker, vi har jo bedt om det lenge, om vekkelse og reformasjon, og det er det vi tror på. Og du sa jo det for en liten stund siden også, at det er jo ikke vi er jo en del av at Norge skal få oppleve vekkelse. Vi er en del av det, vi stiller oss til disposisjon. Og så vil Gud bruke oss. Alle dem som stiller seg til Guds disposisjon, vil jo han bruke. Ja. Det er det som er fantastisk. Ja, amen. Ja. Så det er derfor vi er her.
Ja, ja, hvorfor er du en partner med Visjon Norge? Ja, det var jo det at for det første så begynte jo jeg veldig forsiktig med det da, fordi at jeg ble så fanget av denne boka di. Ja. Så jeg gjorde jo en liten fikk jo en liten vekkelse på det. Ja. For jeg begynte å lese den, og så leste jeg om alt det du hadde vært med på, så tenkte jeg, men kjære Gud i himmelen, Gud er jo den samme for meg som for Jan Hannevold. Ja. Så jeg begynte å teste litt, og så opplevde jeg det at det fungerte. Ja. Og da tenkte jeg at ok, da får jeg jo selvfølgelig, og så kjente jeg at jeg hadde jo dette med å nå ut til menneskene i mitt hjerte. Mm. Og da tenkte jeg, Visjon Norge, det er jo en ypperlig måte til å nå ut med, ikke bare i mitt lille nærområde, men videre ut. Så jeg begynte vel å gi noen hundrelapper i måneden, men så kjente jeg velsignet, så jeg økte, tok det dobbelte. Ja. Og så ble jeg velsignet igjen. Og da tok jeg det dobbelt igjen. Og sånn har jeg vel holdt på noen ganger. Ja. Så det har blitt det dobbelte noen ganger. Ja. Og så har jeg opplevd at Gud har velsignet meg. Ja. Og ikke bare meg, men familien min. Mm. Og da er jeg, og så forsøker jo djevelen hele tiden å kaste og komme og så negativisme. Ja, ja. Og gjøre oss mismodige og nedbøyd. Mm. Men jeg har hele tiden opplevd at Gud har vært veldig trofast, og at det er en god investering å være støttepartner til Visjon Norge. Ja. For at jeg kan sitte hjemme, jeg er jo ikke her så mye nå som jeg var før, men når man ringer i bjella si eller forteller at noen har blitt frelst, så tenker jeg og kjenner en takk i mitt hjerte. Det der har jeg del i. Ja, det er jo det som er så herlig. Det der har jeg del i. Ja. Det er kanskje en av de hundrelappene jeg har gitt har vært med til å formidle evangeliet, så den har fått møte Jesus. Mm. Og da kjenner jeg meg både glad og lykkelig og salig. Ja, for det som jeg sier, at hvem er jeg, hvem er vi? Vi er jo bare en kanal for Jesus. Ja, visst. Og sammen med alle de hellige, så gjør vi forskjellen. Ja. For Visjon Norge, det er jo teamarbeid, det er jo uten denne staben her, uten de fantastiske telefonvaktene som kommer her, uten dere givere og partnere, Carl Georg, ja vel, da hadde det ikke vært noe på en måte TV. Så i all ydmykhet så sier jeg det at, ok, vi er et bønnesvar på noe folk har bedt for i mange år, og da er vi veldig, veldig takknemlige for at vi kan være da bønnesvaret for mange mennesker. Ja, så er det jo så at vi kan få være med. Herren krever jo ikke at vi skal gi over emne, men at man må være i et sånt, en sånn relasjon til Gud, at man er lydig når Gud sier noe. Mm. Og så er det greit. Ja. Er du lydig når Gud sier noe til deg, og er trygg på det, så vil Gud velsigne det du sår ut. Ja. Det er helt naturlig. Ja. Det kommer ikke unna. Amen. Så tusen takk for det du gjør, og at du er med her, og fortsatt med da Elihu, og hva heter programmet der igjen? Det heter Nyskapning. Det heter Nyskapning. Amen. Så følg med på hva det er der. Ja, da skal vi ha et innslag her, og så får vi høre hva Sten har å si. Ja, her står jeg med Steven Stordal. Ja. Er du medpastor, var det ikke så? Her i Elium-menigheten i Tønsberg. Og hvorfor er du så opptatt av å få disse gode nyhetene, evangeliet, ut på nett og på TV, og er så engasjert? Du, det er jo selvfølgelig fordi at jeg er glad i Jesus. Og selvfølgelig så vil vi jo da at så mange som mulig skal få del av det. Og vi vet jo at det er mange måter å gjøre det på, men for oss er i hvert fall media en viktig del. Vi ønsker å liksom, for å si det sånn, gjøre det tilgjengelig. For det er jo selvfølgelig når det er på nettet, så er det jo litt avhengig at det er noen som kanskje vet om det og går dit. Men i hvert fall vil vi at hvis noen klikker seg inn på vår side på Elium, så vil vi at det skal være tydelig at det handler om Jesus, og at han... At vi er glad i han og at sånne ting. Så det er selvfølgelig hovedmotivasjonen. Og jeg tenker på misjonsbefalingen. Tenker du at det kan være en måte
å utføre misjonsbefalingen på, at vi skulle gå ut i all verden? Ja, jeg gjør jo det, og jeg jo veldig klar over at det ikke er den eneste måten, og at vi selvfølgelig trenger å prate til mennesker på en personlig måte også. Men jeg føler veldig at det er en måte som mennesker leter i våre dager. Hvis vi leter etter noe, så går vi gjerne til Google og begynner der. Ja. Ikke sant? Og da er det viktig at de kan finne noe også, da. For det står jo den som leter skal finne. Så... Den som leter, den finner. Så Visjon Norge, den er en viktig kanal i denne tida. Veldig viktig kanal, fordi at vi har ikke mange sånne i Norge. Og den er tilgjengelig, den er stor nok til at den syns og høres om, og det er veldig bra. Ja, da er jeg tilbake her, og nå sitter jeg her med da vi Harald, Norges konge, som da gjør vitterlig at vi under den 23. november 2017 har tildelt Gunnar Enok Nilsen vår fortjeneste medalje. Og velkommen skal du være, Enok. Takk skal du ha. Ja, dette var jo, det var jo bra at du ble da æret av kongens fortjenestemedalje etter 40 år i tjeneste. Altså, det var jo en stor overraskelse, fordi at jeg visste ingenting før vi fikk beskjed at jeg skulle ha et misjonsmøte oppe i menigheten, og så fikk jeg beskjed om at ordføreren kom. Ja. Den 28. januar, ja. Da fikk jeg beskjed at dette hadde skjedd. Og det er klart, det er jo en stor ære, det er det jo. Ja. Men det er jo også med en stor ydmyghet at man tar imot en sånn pris. Mm. For det er jo ikke bare mitt. Altså, det er jo ikke bare jeg som kanskje har bidratt til det. Nei. Det er jo selvfølgelig alle som har stått med i det arbeidet i 40 år, som du sa. Mm. Og ikke minst familien. Ja. Kona og barn som har stått med meg i alle disse årene. Mm. Og likeledes selvfølgelig alle partnere da, i misjonen. Ja. Så det er fantastisk også å få en sånn anerkjennelse. Det er klart det. Det er stort det. Hva var det som gjorde, Enok, du har jo vært byggmester, du var jo kanskje den yngste byggmesteren i Norge her. Ja. Som ble byggmester. Hvor gammel var du da? Jeg var 19 år. Du var 19 år når du fikk fagbrev og begynte som byggmester. Ja, og da startet jeg. Liksom, med en gang jeg hadde fått fagbrevet, og sånn, så løste jeg ut dette håndverksbrevet, som det heter da. Ja. Og så startet jeg for meg selv. Ja. Og jeg husker de gamle kompisene da, som var hos Gunnar Malo Kristiansen den gangen, vet du, i Mjøndalen. Mm. Jeg gikk i lære der. Mm. De sa, nei, du må jo vente noen år. Men jeg bare brant etter å komme i gang selv, og så starte. Og så har jeg startet, så jeg har holdt på med byggearbeid i 45 år. Mm. Helt til jeg liksom ga meg for en 10 år siden, for da gikk jeg for fullt inn i misjon. Ja. Mm. Men hva var det som gjorde da at du fikk denne nøden for å holde på med misjon? Det har jeg hatt helt fra jeg var barn. Ja. Fordi at det hjemme hos oss, vi vokste vel opp i en, vi kan kalle det en fattig familie. Mm. Vi hadde et lite småbruk, vi var 8 søsken, og vi opplevde liksom gang på gang hvordan Gud kom og kom til unnsetning. Vi kunne fortalt så mange historier, Jan, om hva vi opplevde liksom i den tiden der. Altså jeg tenker på, vi satt uten mat, vi ba, Gud talte til mennesker, det kom mennesker, fremmende mennesker, som fikk beskjed om at de skulle gå til oss med mat. Altså, vi kunne fortalt så mange sånne episoder. Mm. Og gjennom den tiden der, sånn, så opplevde vi liksom Gud og mirakler og mirakler. Og dette å hjelpe mennesker. Mm. For selv om vi var, kan jeg si, fattige, så hadde mor da, hun hadde alltid noe å gi til andre. Mm. Selv om vi kanskje ikke brukte så mye av det selv, kanskje vi liksom sparte på osten, så kunne han likevel dele osten i to og gi til noen som trengte den. Mm. Så vi så det der og liksom vokste opp i det der å være en giver, kan du si. Ja. Og det å hjelpe mennesker, så det har ligget liksom i hjertet hele tiden, fra jeg var helt liten. Ja. Mm. Så da i 78 så satte dere i gang.
Ja, i 78 så var jeg sammen med Henrik Kransberg og Gunnar Johansen og noen andre. Vi var nede og besøkte en svensk misjonærpar i Kenya. Det var bare en ferietur. Vi skulle ned og besøke han. Men så ba han med oss inn i fengslene. Og der så vi barna som gikk sammen med mødrene sine. Og de gikk der inn i fengselet, og så fikk vi høre det at når de var 7 år gamle, så ble de satt på gata. Mødrene de var kanskje igjen i fengselet, eller de var blitt henrettet. De hadde dødsdom. Så ble de satt på gata, disse barna. Og så bare kjente vi i hjertet at vi må gjøre noe. Så startet vi det første barnehjemmet da, den gangen utenfor Nairobi i Ungatarangai. Det er i full drift i dag også. Og etter det så har det bare vokst med arbeid mange steder, og spesielt i Kenya. Og hvor mange barn har dere der nå? I dag så har vi cirka 2,5-3,000 barn. Det er litt forskjellig sånn, men det er cirka 3,000 barn som går på skole. Vi har 7 barneskoler, og vi har da tilsvarende forskoler. Og så vet du, så vokser jo barna til da. Sånn at vi har jo også nå borti 100 studenter hele tiden som går på universitet. Og så har vi startet gategudsenter og enkeprosjekt og jentesenter. Og vi borer etter vann, og vi evangeliserer, vi bygger kirker og så videre. Så alt det baller seg på. Ja, det baller seg på. Ja. Men det er herlig å se, for Gud har kontrollen, vet du. Ja. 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 Og da hva, når du ser tilbake på disse 40 årene da, i tjenesten, hva er det som har brent seg fast? Først og fremst så er det jo takknemlighet til Herren, for det er jo nåde. Det er nåde, og det at vi kan få hjelpe mennesker som ikke har mulighet, ikke har sjans til å gå på skole, som ikke har noen mulighet til å overleve. Men så kan vi få være bønnesvar, som du sa her i sted. Altså, jeg liker så godt det uttrykket. Altså, vi kan være bønnesvar. For kanskje det er en bestemor, en bestefar. Kanskje det er en fjern slektning som roper til Gud om hjelp for barnet sitt. Men så taler han til mennesker. Og så taler han til deg og meg. Og så er vi lydige, og så går, og så blir vi bønnesvaret. Og vet du, det er så herlig å se da at vi i dag har, etter alle disse årene, så har vi leger på sykehus, vi har politi i gatene, vi har ingeniører. Vi bygde en ny skole nå forresten, og da hadde vi en ingeniør som er vokst opp på barnehjemmet, kom fra søppelfyllingen i Kisumu, ble ingeniør, og har nå stått for ansvaret for den byggingen av den skolen. Og sist vinter når jeg var nede, så kom jeg til flyplassen i Nairobi, og så kommer en flott kar mot meg, vet du, med masse striper og greier. Og så roper han, pappa Gunnar. Ja. Og så er det flykaptein. Ja. Ja. Og så sa han, jeg skal ta deg trygt tilbake til Kisumu. Altså, det er moro å se resultatene. Og det er jo sånn vi ser det, ikke sant? Både i menighetsarbeid og ellers også. Vi ser resultater. Og det er det som er så herlig. Ja, frukten av det. Frukten av det, ja. Ja. Ja, og dere var jo også da New Life Mission, som du representerte, dere var jo også pionerer når det gjaldt altså radio og TV her i Norge. Ja, vi var jo en av de første som startet nær-TV og nær-radio. Hans Bratterud og vi startet omtrent likt. Og vi tror, altså vi var vel noe av de første som startet kristen nær-radio. Og den ble jo veldig populær også. Radioen for eksempel var jo veldig populær den tiden. Ja. Og det var fantastiske velsignelser gjennom radio, altså. Og TV-arbeidet. Ja. Men så skjedde det jo ting, og Henry ble jo syk, Henry Kransberg. Og i 97, og han døde jo i 2000, da bestemte vi oss for å legge ned radioarbeidet eller TV-arbeidet. Og vi vurderte vel å legge ned hele misjonen. Men så talte Gud til meg, da var jeg i full sving med byggearbeider og sto på med mye folk og sånn. Men så talte Gud til meg i natt, og så sa han, ta opp igjen kappa, så gå videre. Og jeg sa da at vi skal ta opp igjen kappa, sa jeg til styret. Vi skal gå videre. Og etter det så har arbeidet bare liksom gått videre og vokst. Og
Men vi la jo ned da TV-arbeidet, det var vel noe av det du egentlig overtok. Jeg overtok den TV og radioen. Og det har jo vokst fantastisk. Radioen deres, og jeg driver jo den radioen enda. Ja, visst. Ja, jeg satt og hørte på den her i går. Ja. Neida, så det har vært mye, det er mye man kunne sagt, for det har jo vært 40 fantastiske år, altså. Det eneste jeg liksom kanskje tenkte jeg kunne ha gjort, altså jeg slutta jo byggevirksomheten for 10 år siden, og jeg skulle gjort det for 30 år siden, men ok, jeg gir gjerne og står på videre nå, og vi har et stort arbeid både i Kenya og Østeuropa. Ja, også i Polen så er dere opptatt av å gjøre ting. Ja, i Polen så har vi jo vært det i 35 år. Men det som er så herlig, Jan, i Polen så har det jo blitt bedre tider. Og vi har trappet ned hjelpesendinger og sånn nå til Polen. Men folk i Polen, menigheten i Polen, de har begynt å støtte arbeidet. Så det brødet vi har sendt ut over vannet i alle disse årene, det er nå på vei tilbake. Det kommer tilbake, det står jo også det, vet du. Det brødet du sender ut på vannet, det skal komme tilbake. Amen. Og det gjør det nå. Nå har vi fått med partnere i Polen som er med og støtter arbeidet i misjon. Fantastisk. Ja, så det er vi glad for. Ja. Ja. Tusen takk at du var med her, Gunnar Enok Nilsen. Og ja, da må du, hva skal jeg si, hilse Hans Majestet Kongen, for du skal dit nå. 16. april så 16. skal april. Jeg da besøke kongen, så det blir stor stas. Ja. Ja. Og da vil du ha den på deg. Da skulle jeg ha på den, stod det i innbydelsen. Ja. Ja, så bra. Ja. Ja, det er jo en stor ære å få en sånn utmerkelse. Og det fortjener du. Så tusen takk for det arbeidet du har gjort. Og jeg tenker som så at det er jo fantastisk alt det som skjer da, ut fra Norge. Alle misjonsorganisasjoner, og både små og store. Så det er så sterkt, synes jeg. Ja, det er sant. Amen. Men takk skal du ha, og Gud velsignelse videre. Ja, like måte. Takk for at du kom. Gratulerer med også 15-årsdagen. Takk for det. Som dere feirer. Takk for det. Denne uka her. Du vet, vi har fått masse bønnebegjær her, og Jesus er her, og han er i stua di. Han er der du sitter, og han ser til din nød, og han har båret alle dine plager og smerter og sykdommer. Det ble naglet til korset. Han fikk de 39 piskeslagene. Et piskeslag for hver grunnsykdom. Så legg hånda di på det syke stedet nå. Legg hånda di på TV-skjermen, så skal vi be i tro i Jesu navn. Herre, du ser alle disse som sliter her med sykdom, med kreft, med andre plager, Herre. Og vi bare priser deg, Herre, for det at du har sagt at vi kan be i tro. Og Herre, vi priser deg, jeg bare priser deg, for det ved dine sår har disse menneskene fått legedom. Herre, disse personene er dyrebare for deg, og jeg bare takker deg, Herre, for det at du kommer nå og stadfester ditt ord med de medfølgende tegn. I Jesu Kristi av Nazarens navn. Herre, bare berør mennesker her. Fra topp til tå, akkurat i denne stund. Jesus, jeg bare priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde, Herre. Kom med salvelse og kraft over den enkelte nå. I Jesu Kristi navn. Kom med ditt nærvær, halleluja, og send dine engler ut, dine helbredende engler ut, og helbred her i kveld i Jesu Kristi navn. Så ber vi om det. Herre, takk at du kommer bare med din salvelse og din kraft. I Jesu Kristi av Nazarens navn så ber vi. Herre, takk Herre. Takk Herre for din godhet, din miskunnhet og nåde. Om du ikke har tatt imot Jesus som din Herre og frelser, og du skulle dø i natt, hvor går du da? Jo, da går du evig fortapt. Men hvis du tar imot Jesus, bare si ja til Jesus. Han har gjort det så enkelt. Han har gjort det så lett at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så påkall Jesus nå.
og inviter Jesus inn I ditt liv og si, kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn I mitt liv. Nå sier du det, kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn I mitt liv til å bli min Herre og frelser, til å bli min Herre og frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Og så sier du det. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny I denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny I denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Amen. Hvis du ba den bønnen, ja vel, da det gjort. Ring inn til oss og fortell det, så får du også en frelsespakke med. Og vi så takknemlige til Herren for deg, og vi ønsker deg velkommen inn I Guds store familie. Det så, Gud har gjort det så enkelt for oss, at det ingen unnskyldning for å ikke bli frelst. Men det på denne siden av livet det må skje. Du kan ikke bli frelst når du har gått I graven. Og derfor livet så alvorlig, for det at morgendagen kjenner ingen. I dag hjelper Herren. Og det det vi veldig opptatt av, nettopp dette her, av å forkynne da evangeliet om Jesus Kristus, som mennesker kan bli frelst. Og så må vi be for nasjonen vår. Vi må huske på det, at dette tullet med regjeringskrise og sånn, dette her det dreier seg ikke om Listhaug eller Facebook eller Erna Solberg eller noen ting, men det dreier seg om, det nasjonen vår, Norge. Vi trenger å ha fred, vi trenger å ha stabilitet, og dette mediatullet og dette her surre her, det jeg behager ikke Gud. Så vi ber for regjeringen, vi ber for den hver eneste dag, og så ber vi også for Stortinget, for politikerne, at det skal være fred og forsoning. Amen. For det det Gud ønsker, at Guds kjærlighet og godhet og nåde kan da virke gjennom I alle partier på Stortinget. Og så bare takker vi Gud for det at regjeringen Solberg, den blir stående. Halleluja. Jeg kan bare profetere det til deg. Amen. Så den blir stående, da vet du det. Amen.